Fantastisk flott hopp. Og Anders, det faktisk altså bakkerekord. Ja, altså 150,5 meter bare å følge med på det hoppet her. Det et klassehopp. Det masse energi ut av kanten. Har med seg enormt med fart og bare bader i energi nedover i bakken. Og vi ser jo med den ene fingeren opp i været der nede at han virkelig bare setter en statement at det her jeg nummer én. Dette her fantastisk flott hopping. Og også fint å se at den kommer ut i balanse her. Ikke noe veldig heng på høyre skia som han hadde i går. Og bare bekrefter at han i form. Han ble jo diska i går, Silje. Tror du det det som på en måte